menighet på landet. De hadde fått en ny prest. Presten vandret fra hus til hus og ble mottatt pent som gjest. Men en kveld så kom han til et småbruk. Der stod kjerringa i skåren og høgg ved. Inn i stua låt det fra et trekkspill. Der satt gubben og kosa seg med det. Og presten ble vel litt forundra på det han hadde sett. Han stilte et spørsmål til gubben. Syns du dette her er rett? Presten mista både munn og mæle da gubben banka i bordet så det small. Og skrek ut, jeg sitter og dreg i belgen og høll varmen med det når det er kaldt. Og du skjønner, kjæringa mi, hun kan ikke spille trekkspill. Men hun er så fryktelig god til å høgge ved. Så derfor så gjør vi begge to det som vi er best til. Kjerringa mi høgger ved, og jeg spiller trekkspill. Da presten fikk at munn og mæle, så prøvde han på å si: du husker vel på at vår Herre ser den stakkars kjerringa di? Da sa gubben høgt og klart til presten: denne saken her er veldig grei, men vår Herre har nok gjort det tunghørt. Går du sjøl, eller skal jeg hjelpe deg? Og du skjønner, kjæringa mi, hun kan ikke spille trekkspill. Men hun er så fryktelig god til å høgge ved. Så derfor så gjør vi begge to det som vi er best til. Kjerringa mi høgger ved, og jeg spiller trekkspill. Kjæringa mi, hun kan ikke spille trekkspill. Men hun er så fryktelig god til å høgge ved. Så derfor så gjør vi begge to det som vi er best til. Kjæringa mi høgger ved, og jeg spiller trekkspill. Kjæringa mi høgger ved, og jeg spiller trekkspill. Kjæringa, du høgger ved, og jeg spiller trekkspill.